Sånn, da vil jeg få lov til å ønske alle sammen hjertelig velkommen til denne forskningskaféen. Ok. Ja, det var det minuttet dessverre over. Takk for invitasjonen som jeg fikk fra deg. Jeg har faktisk vært i dette huset et par ganger tidligere og hatt innlegg både for lærere og ledere. Og hver gang jeg kom inn her så tenker jeg hvor viktig det er med arkitektur. For dette er et spesielt bygg, og du kjenner det med en gang du kom inn her at det er en bra plass å være. Så det er veldig lett å si ja og komme tilbake her. Når jeg skal holde foredrag om det tema som jeg har blitt spurt om, så har jeg det tema på masterprogrammet i spesialpedagogikk i Stavanger. Og da bruker jeg 12 timer på det. Nå skal jeg prøve å gi høydepunkter fra det på en halv time. Og det stresser meg også litt at jeg bare har en halv time. Så jeg skal prøve å legge frem det som jeg selv synes er viktigst av de 12 timene. Og da har jeg delt det inn i 3 temaer, som har 10 minutter på hvert tema. Og hvis jeg var dere, hadde jeg notert. For de notatene kommer dere til å få bruk for. For hvis du skal lese deg opp på det jeg legger frem for dere selv, må dere lese hundrevis av sider på ganske tunge engelsk. Så det der kan være noe å tenke på. Notere. Og jeg ser mange når dere har ark her. Jeg skal gå inn i 3 forskjellige temaer. Det første temaet, det skal jeg prøve å gi en slags overblikk over hva kjennetegner krevende utfordringer i en skolekontekst. Og det er for så vidt mye av de samme tingene som gjelder i barnehagekonteksten. Men jeg skal prøve å fokusere mest på skole. Etterpå skal jeg gå inn i og si litt om den voksenrollen som ser ut til å gi best resultater når du skal jobbe med å forebygge og som et tiltak. Så det er jo ganske interessant å vite hva forskningen tenker er den beste veien. Og jeg har også lyst til å si til dere at når jeg holder kurs om disse tingene, så spør de alltid meg, du har ikke noen sånn kjappe tips som du kan gi? Og det kan jeg bare si med en gang. Jeg tror jeg har lest mange tusen sider om internasjonal forskning på disse tingene, og de kjappe tipsene, de finnes ikke. Så her er det liksom tydelig, liksom krevende arbeid over lang tid, sånn at du har en retning i det du gjør. Det er det som ser ut til å være liksom rette rollen å gå i. Helt til slutt skal jeg gå inn i det tema som heter alvorlige atferdsproblemer. Og det er der, alt etter hvordan du måler det, så er det sånn, fra 3-5% av elevene er der, og de utgjør nok så omfattende problematikk, mer eller mindre i hele skoleløpet. Og da er det jo spørsmålet, hvordan håndterer den enkelte lærer, teamene og skolene den problematikken? Og når jeg er ferdig med det, da har det gått en halv time, regner jeg med. Da skulle jeg se om jeg klarer å finne frem i PowerPointen min. Jeg må bare bla litt. Så den første modellen jeg skal inn i er lagt av en forskergruppe som heter Bukowski og Abekasis. Og akkurat nå finner jeg ikke den. Den ligger ikke der den skulle gjøre. Det var litt spesielt da. Der har man. Han hadde flyttet på seg. Sånn. Nå skal jeg forklare den modellen, og jeg skal prøve å gjøre det på ca. 5 minutter, så skal dere få litt tid å kommentere den selv etterpå. Her ser dere at hvis vi tenker hele elevmassen i for eksempel Oslo kommune inni der, så går det an ut fra den forskningen som Bukowski og Abekasis har gjort, går det an å dele den inn i 5 hovedgrupper. Og det er ikke et poeng egentlig å dele det inn i grupper, men det beskriver en problematikk som også viser litt hva tiltak vi bør sette i gang.
Og den modellen her baserer seg på tre tema. Det ene tema er det i hvilken grad gjør barn og unge negative handlinger. Og der er det jo store forskjeller. Så vi ser at den lille gruppen her ute så kan variere fra 5-10%, så minner litt om, når Kirsten snakker om de innadvente, så er de på den siden her en liten gruppe som er sårbare, innadvente, og de kjennetegner at de gjør lite eller ingenting negative handlinger i skolen. Så har du en litt større gruppe på sånn pluss-minus 15%, for dette er cirka tall, og de varierer også innad i kommuner og bydeler. Pluss-minus 15% som også gjør lite negative handlinger. Så har du den største gruppen elever, som også gjør relativt lite negative handlinger. Så er det en mellomstor gruppe på sånn pluss-minus 15% som gjør moderat negative handlinger, så det de kan henge seg på. Og i den gruppen der går det an å tenke seg at du til en viss grad snakker om disiplinproblem, som ikke er det samme som et atferdsproblem. For det disiplinproblem, det handler mer om uro i gruppen, det handler mer om dårlige overganger, at de henger seg på. Hvis det er et eller annet uro i klassen som skjer, så er det akkurat så de løfter blikket, så nesten så de tenker sånn som dette, er det noe liv her inne? Og hvis det er det, da henger de seg på. Så disiplinproblemer, det er uro i gruppen, dårlige overganger, støy, kommer sent i gang, lavt læringstrykk, alle disse tingene her. Den gruppen ytterst her til høyre, ca. 3-5%, de gjør hyppigt negative handlinger, og kan også ha relativt stor alvorlighetsgrad, altså intensiteten er stor. Så den gruppen der, de er jo mer sånn utagerende atferdsproblematikk. Og da ser vi jo at klasserommet på en måte, hvis du fordeler disse inn i klasserom, så er jo klasserommet nesten kan bli et systemproblem. For det vi ser at hvis du i en klasse har en god del disiplinproblemer pluss atferdsproblem, da begynner det jo å bli krevende å være både lærer og de andre elevene. Og det går an å tenke seg at læringstrykket synker. Så jeg tror at en måte å gjøre det på, det er jo å gå inn og se på hvordan du skal håndtere disiplinproblemene. For det er en utfordring som på en måte, selv om det er vanskelig nok, så det er lettere å få til kontroll over disiplinproblem enn atferdsproblem. Og hvis du klarer å håndtere disiplinproblemene, vil jo du som lærer få mer overskudd til å håndtere atferdsproblemene som kan tenkes å bli langsiktige. Så har vi den gruppen der, de må du bygge mye relasjoner til. De trenger også relativt stramt grep, så de trenger krav fra den voksne personen. Og disse her også, vi må like dem, og du må følge med dem. Slipper du dem av syne mer enn 10 sekunder, så kan det skje noe. Så de må du ha et godt oversyn på hele veien. Så du ser negative handlinger er lavt i de tre gruppene der. Stiger moderat i den, høyt opp i den. Neste faktoren, det er i hvilken grad de er egocentriske. Og det øker utover mot høyre, sånn at de elevene som er her ute, de er høy grad av egocentrisk atferd. Og det vil litt si at de kjører sitt eget løp. Og hva skjer med de? Jo, de mister jo de andre elevene. Så mange av de står i risiko for å bli utestengt. Og hva skjer når utagerende elever blir utestengt? De blir mer frustrert, og aggresjonen på en måte stiger. Noe som gjør at de blir enda mer utestengt. Så de er på en måte inne i ganske dårlige spiraler, for å si det sånn, med mindre de får mye hjelp. Den gruppen på motsatt side, de hevder seg selv for lite, sånn at de er et omvendt, helt motsatt problem av de her. Så det er også en risiko å ikke hevde seg selv. Sånn at mange av de har en relativt dårlig prognose. Noen av de havner i drop-out etter hvert.
De blir utestengt, kommer i problematikk med de jevnaldrende, og etter hvert gradvis stenger seg selv ute. Så vi på vårt senter i Stavanger, der forsker vi jo på mobbeadferd, og det begynner ofte med utestengning, at andre stenger de ute, og så går det over til at de stenger seg selv ute, litt for å beskytte seg selv. Den siste faktoren, det er liksom motsatt av nummer to, for det handler om i hvilken grad du tilpasser deg de andre, og da ser vi at pilen går utover til venstre. Så de her tilpasser seg i liten grad, disse tilpasser seg for mye, og begge deler ser ut til å være risiko. Og i skolen så har vi den gruppen her med høy risiko, men de bråker ikke, og de utfordrer i liten grad klasseledelse, sånn at den gruppen får mye mindre hjelp enn det problematikken skulle til seg. Så hvis vi skulle hjelpe de, da er det på en måte vi voksne som må finne på det, for det de etterspør det ikke. Mens den gruppen til høyre, de utfordrer klasseledelsen, sånn at på en måte så må vi få tag i de, relasjonelt sett. Så de får en god del mer hjelp enn de til venstre, mens prognosen er sannsynligvis like alvorlig for den innadvendte gruppen. Så på bakgrunn av dette har vi fem grupper. Innadvendt, sårbar, mange blir utestengt, forsvarer seg ikke. Så skjer det noe veldig spennende i gruppe to. For den gruppen her er jo større. Og det som er litt forskjellen mellom de to grupperne, det er at de hevder seg selv litt mer. De er ikke ledere i grupper, men de har større grad av selvhevdelse. Og da ser det ut som de klarer seg godt. Og da våkner jo jeg til som forsker, så tenker jeg, hvordan skal vi få flest mulig derifra, og minst et hakk innover til høyre? For da klarer de seg. Så den gruppen her, det er suksessgruppen. De har venner, de klarer seg normalt greit på skolen. Så det, forskjellen er til en viss grad selvbildedanning, i hvilken grad de har tro på seg selv. Gruppen i midten klarer seg godt, gjør lite negative handlinger, hører på andre, men også hevder seg selv. Den blandingen der ser ut til å være en suksessfaktor, at du kan balansere deg selv mot de andre. Så begynner det å dra seg litt til med problemer, mer negative handlinger, mer egosentrisk atferd, disiplinproblematikk som kan forstørre hele klasseundervisningen din. Den gruppen der, det var den første gruppen jeg ville prøvd å få kontroll over hvis jeg var lærer. For hvis du får det til, da skaper du overskudd til å håndtere problematikken ute til høyre her, som sannsynligvis kommer til å være krevende over nok så lange tid. Det var det første innlegget. Nå får dere 2 minutter, det er ikke mye, til å kommentere det. Så bare dere sier sammen, diskuter litt dette. Vær så god. Ok, jeg gjør litt sånn. Litt klasseledelse. Vi er nå inne i del 2. Men bare for å avrunde den modellen til Bukowski, som jeg selv synes er glimrende, forklarer veldig godt utfordringene i klasseledelse, så er det litt sånn at de to ytterste grupperne,
de trenger vi egentlig få tag i helt tidlig i barnehagen, og gi de veldig gode opplegg oppover i overgang til skolen, og følge de nøye opp oppover i skolesystemet. Og der slurver vi for mye, sånn at vi kommer alt for sent inn i bildet, for begge de to gruppene der er risikogrupper. Og det er en veldig kjent forsker som heter Nurmi, som har gjort en meta-analyse på relasjonsbygging fra pedagoger til elever. Og han har funnet at de to gruppene som får svagest kvalitet, dette er jo sånn verdensstudie, det er de elevene som er i de to yttergruppene der. Mens samtidig så tenker Same Nurmi at de to gruppene der, det er de to gruppene som trenger best kvalitet. Og da er min tidlig innsats, hvordan får vi det til? Det er et krevende tema. Ok, nå skal vi gå over på noe helt annet, det vil si det henger sammen. Så nå skal vi se på voksenrollen, og mulig, der er en del av dere som kjenner til dette perspektivet. Men nå er vi inne i den anbefalte voksenrollen, som både reduserer atferdsproblemer, disiplinproblemer og mobbing. Så egentlig går alle de tre negative faktorene ned når det perspektivet øker. Og da tenker jeg, da er det jo smart å følge det. Så nå skal jeg forklare modellen som er lagt i 1991 av Diana Baumrind, men den er like aktuell på forskning i dag, og i pedagogiske sammenhenger. Og det er ganske tunge forskning fra 2016 og 2017, blant annet en som heter Cornell, amerikaner, som har funnet ut at skoler hvor hele personalet blir autoritative, der er det mye mindre negative atferd, og så er det mye mer positive atferd. Og det er kjempestore forskjeller i forhold til de som skårer lavt på autoritativ utøvelse. Så nå skal jeg kjapt gå gjennom denne, så relativt lett å forstå. Denne kan du forstå nok så greit på en time, men du kan bruke et helt liv og bli det. Så det tar lang tid å utvikle det. Den baserer seg på to dimensjoner, og den røde her er varmedimensjonen. Så her er du inne i hvilken grad klarer vi å skape god kvalitet i relasjoner til elevene. Og hvis du er helt til høyre, da har du høy kvalitet i relasjoner. Og da er du en beskyttelse for eleven. Så synker kvaliteten nedover mot venstre, sånn at her er det middels kvalitet, her nede er det svag kvalitet. Og hvis du er pedagoger som er her nede, da er vi risiko for eleven. Så vi satser på at det er ikke noen pedagoger som er i den enden av skalaen. Så er det en motsatt skala her. Det er krav og grenser og normdanning. Og hvis du er her oppe, da er du en relativt krevende lærer. Høye krav på læring, høye krav på atferd, høye krav på overganger, sånn at du på en måte har forventninger. Og så sier Baumrind at de kravene skal tilpasses elevens sitt nivå. Så det er en tilpasning. Er du høyt oppe, har du høye krav, så synker det ned her, har du middels, og her nede lite. Her svage eller utydelige krav. På bakgrunn av de to aksene der, fant Diana Baumrind fire voksenroller, hvor en er mye bedre enn de tre andre. Og en av de tre andre er en ren katastrofe. Og jeg skal kjapt dra gjennom de fire rollene. Hvis du som lærer er høy på kvalitet når det gjelder relasjonsbygging til elevene, samtidig som du er høyt på å være krevende og forvente ting, der foregår den beste læringen. Der er de beste resultatene på atferd. Der er den beste resultat på unge og mobbing, og så videre, og så videre. Så de resultatene der er ganske sterke. Den rollen her er den som gjør best resultater. Så kan du tenke pedagoger som er varme, men ikke har krav. De blir ettergivende. Der blir det mindre læring, fordi forventningene er mindre. Og så en ting til. Der blir det trøbbel med atferd og disiplinproblemer. Så i ettergivende klasserom blir det problemer med både disiplin og atferd. Noe som gjør at læringstrykket går ned.
Den nederste her, den der sannsynligvis ikke på lærernivå, men der på foreldrenivå. Og det de som ikke har krav, og heller ikke har særlig varme, kaller vi for forsømmende. Og hvis du tenker foreldrenivå, blir det produsert mye, både angst, som du inne på, aggresjon, depresjon og så videre, her inne. Autoritær, det er høy grad av kontroll, manglende varme. Det kan se bra ut når du kikker inn i nøkkelholdet på klasserommet, men det er et kjøligt miljø, for det varmen er fraværende. Så på bakgrunn av dette er det en rolle som peker seg ut, som er relativt lett å forstå, men det, hvor tid skal du gå inn i relasjoner, og hvor tid skal du sette krav, og hvordan er forholdet mellom de to? Vi skjønner jo at det er tusenvis av varianter inni her. Jeg holder mye kurs for foreldrene. Foreldrekurs. Siste år har jeg hatt hundrevis av foreldre hvor jeg drar opp dette perspektivet. Og da er det helt, helt stille i salen. Og jeg tror de fleste tenker, hvor er jeg henne? I den aksen her. Og så er det ganske vanlig at i pausen så kommer det frem noen foreldre til meg og spør, du, er det greit at den ene av oss er ettergivende og den andre autoritær? Kan det til sammen bli autoritativ? Ja, kanskje det er en vei å gå. Det som de har funnet ut i dag, i 2016 og 2017 og frem til nå, det er at det er smart av skoler å jobbe med autoritativt klima. Det vil si at hele voksenmiljøet må dra i den retningen her. Og da er 1000 kroner spørsmålet, hvordan får vi det til? Nå er det litt dere. Ta og diskuter 2-3 minutter. Denne, så skal jeg gå i gang med siste tema, siste 10 minutterne. Tenker du på her? Det kan jeg ikke huske. Ja. Skal vi se. Sensitiv. Jo. Nei, jeg klarer ikke heller å se det. Men jeg kan heller ikke huske det. Men jeg skal finne det ut. Ta 2 minutter og diskutere det perspektivet. Har vi litt lyd? Sånn, ja. Før jeg forlader den og går inn i siste delen, det som mangler, det er positivt klima. Og det er tatt ifra Pianta. Det vil si at Pianta, som relasjonsforsker, han sier at det er pedagogen sitt ansvar å skape positivt klima i elevgrupper. Og positivt klima er litt det samme som god stemning. Og det er jo en slags projektion som vi gjør. Så det er nesten alltid får jeg spørsmål om hva er banking time?
Det står her. Banking time, det er kvalitetstid mellom en voksen og ett barn. Og begge de to yttergruppene i modellen til Bukowski bør få banking time. Så er kvalitetstid. Men det er jo et ressursspørsmål. Men det vil være smart å investere i det. Ok, siste delen, det handler om alvorlige atferdsproblemer. Og det som jeg skal gi dere nå, det er fire dimensjoner som inngår når du skal prøve å tenke alvorlighetsgraden eller lage en profil i saken, så å si. For det er mange typer atferdsproblemer, og det går an å lage profiler ut av det på mange måter, men nå skal jeg vise dere en måte som er lagt av en dame som heter Carter, som er ekspert på området. Og når vi snakker om alvorlige atferdsproblemer, da tenker vi, når vi skal lage profil ut fra det, så tenker vi ofte fire tema eller fire dimensjoner. Og den første dimensjonen, den nevnte du, Kjersten, det er jo temperament. Så det første vi ser etter, det er temperament. Og samtidig så er temperament, det er jo noe som er relativt genetisk, så det er jo noe som du er mer eller mindre født med. Men så lar seg påvirke utover i livet, for eksempel at du kan lære selvregulering. Og selvregulering, det handler jo om å håndtere ditt eget temperament. Ser dere at hvis du har et høyt temperament, som du er tildelt nok så mye genetisk, så kan atferden bli utfordrende. Men der ligger også mye batterier, mye energi i temperament. Så hvis de lærer å håndtere det, noe de gjør faktisk best i møte med autoritative foreldre, da kan temperament bli overført til ressurser. Dere ser litt sånn flaks og uflaks hvor de hamner hen i modellen her. Hvis du har et barn med høyt temperament som kommer inn i forsømmende foreldre, så kan jo alt skje. Da er det ingen som vet helt hvordan det går. Sannsynligvis negativt. Så det er punkt 1, temperament. Så der må vi prøve å lære dem å håndtere sine egne vanskelige følelser. Det kaller vi for selvregulering. Det må læres. Og det læres best i autoritative miljøer. Punkt nummer 2. Det ser Carter på som det mest alvorlige, og det er i hvilken grad eleven gjør aggressive handlinger. Og aggressive handlinger, det er negative handlinger. Og der, aggresjon, det er et begrep som er veldig omdiskutert. For det, del 1 er lett å forstå. Del 1 i begrepet, det er at det er negative handlinger. Del 2 er veldig omdiskutert, og det er om de gjør det med vilje, og det kaller vi for intensjon. Og der vil jo jeg tenke at jeg vil anbefale dere å ikke gå inn i den diskusjonen, for det er lett å gjøre feil, det er lett å tolke feil når vi skal finne ut om de gjør det med vilje, sånn at det er mye viktigere å gripe inn og gjøre noe med det, enn å prøve å finne ut om de gjør det med vilje eller ei. For det er relativt lett å gjøre feil der. Så vi tenker kanskje mest å fokusere på selve handlingen og gripe inn. Det vil jeg anbefale. Har du mye temperament og i tillegg gjør aggresjon, ja, da stiger alvorlighetsgraden. Da er profilen enda vanskeligere å håndtere. Så er det et tredje element, og det kjenner sikkert mange av dere til. Du kalte det for trass. I min sammenheng så heter det tidlig autoritetskonflikt. Og det vil si at det er et mønster av motstand til de voksne. Så de kommer i mye konflikter med dere. Og det er sånn at de, for eksempel elever som har mye autoritetskonflikt i første klasse, de vil ikke ta opp boka, de vil ikke gjøre den og den oppgaven. Det er mye de ikke vil. Sånn at det blir mye motstand, og de kommer sent i gang, har problemer med overganger. Så tidlig autoritetskonflikt er et sterkt mønster av motstand. Og klarer dere å se hva som skjer hvis du har mye av det? Du kommer i mange negative interaksjoner med dem, sånn at det er lett å få en litt sånn anstrengt relasjon til sånne elever. Så ser dere også at hvis dere har en elev i deres klasse, så er
har høyt temperament, som har mye aggresjon og sterke grad av tidlig autoritetskonflikt, da begynner det å bli vanskelig å være dere som pedagoger også, for da blir kravene til pedagogens kapasitet mye høyere. Så hvis problematikken er så høy, da må jo kapasiteten i saken være tilsvarende like høy, ellers blir det støy. Så hvis problematikken er så høy, og kapasiteten er sånn, så er mellomrommet der støy. Og mange av de sakene jeg er inne i, er preget av nettopp det. Og så er det en ting til som ofte kan skje med elever som er så utagerende og krevende, og det kan de ikke de for, men de får ofte skylda. Det som ofte skjer i saker som jeg har vært i, når det har skåret seg fullstendig, det er at varmen har blitt trukket inn, og så er kravene steget høyt opp. Og hva skjer da? Da havner vi inn i den autoritære rollen. Og da kan jeg love dere en ting, det blir verre. Så det er ikke rollen å være i. Men saker som har blitt preget av sammenbrudd, ofte handler om det. Varmen er trukket inn, grensene opp. Da blir du autoritær. Siste punktet, det er motsatt av de tre første. For hvis problematikken er høy i saken, så skårer de høyt på de tre første punktene, og lavt på det siste. Og det siste punktet, det heter empati. Så hvis du har barn i din klasse som på en måte har høyt temperament, autoritetskonflikt, alle de tre første der, aggresjon, og i tillegg skårer lavt på empati, da ser det ut som det er kanskje den mest krevende formen for atferdsproblematikk som du kan tenke deg. Så da er profilen ekstremt vanskelig, og da trenger du kapasitet i saken som er høy. Jeg har vært med en god del saker hvor elever med høy problematikk i forhold til den profilen som jeg har snakket om nå, at det er assistenter som har blitt satt inn i saken. Og mange av de kan være flinke, men det skal noe til å svare opp sånn en problematikk når du ikke har utdanning og jobber med de mest komplekse sakene. Det er at det henger ikke sammen med problematikken er så høy, kapasiteten er ofte lavere, og på sikt blir det ofte trøbbel. Så litt helt til slutt med dere. Ta så gjenfortell kort de fire punktene, og 2 minutter diskusjon. Vær så god. Nå er han kommet. Ok, helt til slutt. Jeg skal bare si helt kort hva kapasitet er.
For det, hvis jeg var dere, hadde jeg begynt å bruke ordet kapasitet i stedet for kompetanse. For kompetanse er ikke tilstrekkelig for å løse disse sakene. Du må ha kapasitet, og det er noe helt annet. Kompetanse, det er utdanningsnivå pluss erfaring. Og du kan ha høy utdanning uten å få til disse sakene her. Så egentlig trenger du ansatte med høy kapasitet, og det er kompetanse pluss motivasjon pluss gode verdier. Og da er det spesielt den verdien som heter inkludering. Og det er holdninger. Så hvis du skal ha ansatte som skal jobbe i saker med så krevende atferd som jeg har snakket om i den siste delen, da bør de ha høy kompetanse, høy motivasjon. De må være motivert for å jobbe med sånne ting. Og så bør de ha inkluderende verdier. Hvis du bare har høy kompetanse og ikke de to andre, da får du trøbbel i de sakene her. Så det er ikke tilstrekkelig med kompetanse. Siste jeg skal si, det forteller hvor vanskelig det er. En bitteliten historie. Jeg har jobbet i ca. 20 år med barn og unge med aggresjonsproblematikk. Så jeg har gjort det mens jeg har skrevet doktorgrad. Så jeg har holdt på 2 dager i uka med de, 3 dager med forskning. Det er 2 rare verdener å gå inn i. Og når jeg har jobbet med 15-16-åringer, mange av de har sterke grad av autoritetskonflikt. Og så er de 1,90 høye, så breie, og du sier ting til dem, så sier de nei. Hva er da ditt neste steg? Det er ikke så enkelt. Et eksempel på det var en metode vi har brukt mye med dem, det er kanopadling. Så vi padlet en hel dag med en gruppe med 8 elever. Alle hadde aggresjonsproblematikk og var 15-16 år. Så dere ser jo at det er en interessant tur. Alt kan jo skje. Så skulle vi dra hjem, og vi var på en øy, ut forbi, et vassdrag ut forbi Stavanger. Så sier denne eleven helt plutselig 2 når vi skulle dra hjem, så sier han, nå vil jeg ikke padle mer med deg, sier han. Så pekte han på meg. Så han hadde padlet med hele dagen. Og så var regelen at du skulle sitte i samme kanon hele dagen. Ser dere at han utfordrer reglene som har blitt enige om, så han selv også kjenner til. Og da må jeg bare si, nei, vi står i dette, det er regelen, du får padle med meg. Så sier han sånn, da vil jeg bare bli på denne øya her. Kan dere da gi meg et råd til hva jeg skulle gjøre videre? Så da tenker jeg, det skulle vært fint med 5 minutter timeout. Så jeg kunne tenkt meg litt, men det får du ikke heller. Han skal svare med en gang. Så sier jeg sånn, da må jeg stå i grensen. Så sier jeg sånn, da får bare meg og deg sitte her til du har ombestemt deg. Dermed så drog alle de andre tilbake til Stavanger. Og meg og han satt på hver sin stein på en øy. Og jeg lurte jo inn i mitt hoved, hvor lenge holder han ut? Og jeg kan si, han var utholdende. Og jeg opplevde at jeg hadde plutselig med en 3-åring å gjøre. Han hadde låst seg helt fast i 3-årstressen, men han var 16. Så han satt på en stein og kikket den veien, og jeg satt på en annen stein, prøvde å få litt kontakt, men ingen, helt avvist. Vi begynte å sitte der når 2, og når 7. Dere ser det? Da snur han seg til meg, og så kommer han med den fantastiske kommentaren. Ok, sier han. Nå forstår jeg du mener alvor. Så nå kan vi dra tilbake igjen. Og dermed så kunne vi dra tilbake igjen etter alle de timene i trassalder. Og da tenker jo jeg inn i mitt hoved at vi er ca. 10 år for sent ute. Dere ser det. Fine greier. Da er jeg sikkert litt overtid, men takk for meg.